ser det ut som vi får skikkelig besøk her. Herregud, så klart vann og så fantastiske dyr. Man blir oppriktig glad når man ser de her fantastiske skapningene. Det er helt vilt. Det er altså en sann glede å oppleve det der. Og man blir helt sånn satt ut egentlig. Det var fantastiske dyr det her. Nå nærmer vi oss Santa Cruz, og da, hva jeg må gjøre da, Wenche? Først må du kalle opp portkontroll for at vi skal få komme inn i den store havna. Og så etterpå må vi kalle opp marinaen for å få komme inn i marinaen da. Det er litt andre ting enn vi vanligvis gjør. Nå skal jeg prøve det da. Santa Cruz Port Control, Santa Cruz Port Control. Send you read, video. What? Buenas noches. We are approaching your harbor. Mission to Bambury. Are you going to the marina? That's correct. Okay. Tänk för sig att det kunde gå. Så okej. Ja. Thank you. Det gick det bra? Santa Cruz Marina. This is sailing yacht Fryd. Fryd, you read me over. Good evening, sailing yacht Fryd. We are just outside the breakwater. Can we enter the marina, please? Can you repeat the information, please? This is sailing yacht Fryd. We are on the way to your marina. Is it okay that we can come in? Contact channel 12 first, please. Big yacht is depart, okay? You need a permission to cross the commercial harbor. I already have the permission to the harbor, so just you. Santa Cruz Marina, this is sailing yacht Fryd. Fryd, you read me over. Fryd, yeah, Marina Santa Cruz. We are outside your marina. Do we have permission to come in? Sí, adelante. Mira, a ver si me puede echar una mano en el atraque, por favor. Estrella 1. Ok, vamos para allá.
Det er irriterende at de bryter inn på kanalen. Det skal de jo egentlig ikke gjøre sånn før vi er ferdig snakket. Men sånn er det når man er en liten gutt fra Norge, så nøtter det vel ikke. Det var en svær sak. Den lille rikmannsjåten der, han har egen pilot med en, altså egen los ser det ut som. Så var det lite båter i denne marinen, eller den her kommersielle havna. Lady Spirit. Det er hyggelige folk, de vinker nå i hvert fall. Santa Cruz Marina, this is sail yacht Fryd. Fryd, you read me over? Thank you very much, Las Potong. I will be there in 2 minutes. Da er vi kommet til havn. Vi har ligget her i et døgn. Og her skal vi jo være i 12 dager, her i Santa Cruz på Tenerife. Tenerife, tror jeg det heter. Her er vi jo på grunn av det store karnevalet, og det skal være faktisk, her er en av hovedscenene på plassen. Og så var det noen som sa til oss her i nabobåten at de lurte på om de skulle seile herifra, for det kom så vanvittig mye bråk. Og vi skal være her i 12 dager. Men det kan jo være artig det også, men det kan jo være at det blir litt utfordrende for gamle mennesker å sove. Men det kan vi gjøre når vi dør. Sove altså. Ja, fornøyd med første natta her i Santa Cruz. Ja, jeg har faktisk sovet ganske godt innimellom, hvis det ikke var på lurka som har vært litt urven. Jeg har vondt i magen. Er du kvalm? Nå tror jeg det går bra. Kommer bra. Jeg har fått medisin. Ja, jeg tror det blir bra med karneval og alt det som skal skje her. Ja, det blir spennende. Vi er jo ganske nært, så vi får det vel ganske heftig. Vi blir vel å ha sambarytmer i kroppen i lang tid etterpå, tenker jeg. Ja. På 12 dager, men det begynner jo ikke enda. Nei, jeg vet ikke, det begynner til helga, tror jeg. Nå, det er jo noen dager til, heldigvis. Så vi kan jo se oss litt rundt, for det blir fullt innrykk her. Fin havn? Ja, det ser jo greit ut. Ja. Sol og fint. Ja. Hoy su plato siguiente y lo que pasa que Gracias. Du er fornøyd med dagens måltid? Ja, guri meg, det her kommer til å bli nice. De har mat her i Santa Cruz også. Heftig skitt.
Det er ikke bare karneval som er hver dag her. Vi er også på tur. Ja. Men det var jo en flott park. Ja. Store trær. Store trær og god stemning. Hæ? Ja, skulpturer. Det kommer en hund, det er kanskje ikke så god stemning. Det er sånt. Der har vi oppdaget det. Så her. Vi må lure og lurke under veien og komme andre hunder. Ellers så blir det ulett og spjeppi. Nei. Og så klarer hun bestandig å rive av litt kjeft når vi har klart å berge henne gjennom hele situasjonen. Perfekt. Vi har mye kjøpe. Ikke helt lett å se, men det ser ut som det kommer fra Afrika et sted. Hva er det? Hva er det saken? Ja, det er jo liksom sånn man bruker til stueplanter hjemme. Det er en gedigen. Nå er vi ikke så langt fra Teide, og her står vi sammen med han Carlos. Og Carlos, Carlos følger oss på YouTube. Yeah. How long have you followed us? 3 years, I think, right now. Yeah, it's been for a while already, and good thing to do. Mm-hmm. Det er helt utrolig. Han har fulgt oss lenge på YouTube, og så tok han kontakt, og så vi snakket litt, og så sa han vi må treffe han når vi kommer hit til Tenerife. Og her er. Og nå har han tatt oss med på lang tur. I will say thank you very much for doing this for us. Oh, it's a pleasure. I really enjoying seeing you guys and doing this. Men trærne ser utrolig annerledes ut, og det er fordi at det har vært skogbrann her, og så har de begynt å vekse igjen på stammene som har vært brent. Ut på tur, aldri sur. Is this where you live? Yeah, down there. Yeah. Down over there. Yeah, well, no, that's where we're gonna go later. So when I was a kid, there was no construction. No. It was the whole thing green. And in the last years, you see how much has been built. Mm. And it is the situation of what to do. You allow people to build or not. You know, a lot of people come and decide from Europe to buy something or build something. Yeah. And if you see that section over there, it still is leftovers from the fires. You see the trees, yeah. Still some over there, they are like more like gray. Mm. So the fire came from this section, and it just, like in a couple of days, the whole thing was in fire. It was really bad. And that's Teide? They're right there, and normally in winter all this is full of snow. Mm. And right now, the situation to have forests here is so difficult because in winter it's so cold and so windy. That's the main thing. It doesn't allow any growth. Just whatever you see these plants from here, from the Parque Nacional.
And these ones, they can grow because at night it's so cold and so Okay, difficult. Yeah, moisture. yeah, moisture. They freeze. So these ones they can survive the weather. But the trees they just finish right there. Where's the best park or where's the best? Der oppe er et høyde. Det er over 3000 meter høyt. Vi er faktisk på over 2000 meter høyde nå, her vi er. Det kjennes jo litt at det er litt tynnere luft. Man blir helt tørr i kjeften, faktisk. This area, sometimes you see in the news how scientific people from the United States, from NASA, they come here to try all the robots and all the needs. I mean, all the things that they need when they send ships to Mars. So they use them over here, see the conditions that they can, accomplish here. They can be accomplished in Mars. So yeah, they test everything here. Yes, in all these areas. So they show that. It seems very like Mars. Yeah, it is. It is kind of like the same landscape that we find over there. So if you go online, even in YouTube, you'll see videos about this, how they just use this section to try everything, to test every new robot. Spennende. Ja, vi tar bilder så jeg husker når jeg kom etterpå hva vi har vært. Hva du kalte det her for katte? Det heter La Katedral. Mhm. Jeg vet ikke hvorfor det heter det, men det er jo sikkert et sånn, det er jo et krater da, ser det ut som. Så har det liksom de her spesielle formasjonene blir dannet ut av at lavaen kommer opp. Og bak den der Ja, helt vanvittige formasjoner der også. Spesielt, veldig spesielt. Artig å oppleve. Der bak er Teide, og dere ser også de her klippene som vi så i sted. Så vi er nede i krateret nå, sier Wenche. Nå er vi på vei opp et utsiktspunkt. Vi ser en utsikt der, bare her. Og for å si det mildt, så er jeg skikkelig sliten, fordi at luften er så tynn her oppe. Og at du blir peise utslitt bare med å gå noen meter. Jeg blir sliten. Jeg håper bare ikke det er oppoverbakke når vi skal tilbake. Det kommer til å bli tungt. Der oppe i Teide, og under her, akkurat her vi står nå, under her bakken og bortover hit til La Palma, mener jeg. La Palma der borte. Der går det altså en vulkan, eller ikke vulkan, men magma som går rundt der. Og her er det jordskjelvsområdet, antageligvis. Det er her det vil skje først, når det først går et jordskjelv. Og det er nå registreres det tusenvis av små skjelv i det her området som vi er akkurat nå. Så spennende. Altså La Palma og La Gomera der borte. Og det er jo de plassene vi skal seile til. Men under oss her så er det altså en elv av lava som renner, eller magma, og går hele veien gjennom her. Og nedi der er altså en av vulkanene, eller en vulkan som, this is just
like Some those 100 small, yeah. Yeah, some 100 years. So Yeah. Yeah. All this is the new area of all the volcanoes, pretty much all of them. We're talking about 300-400 years old. So you start with like I told you before, the nose of the Teide, and the little volcanoes, this one, and then the latest that is behind this, that you can see over there, kind of like the black sands, Yeah. is right there. And the road will go around, and you'll be The able to record Magma it. Road Yes, under us. yes. So And now I can feel the heat. It's just the sun. It was not the real heat. It's the sun. Okay. yes. Som av dere som har fulgt oss tidligere har sett at vi har hatt litt problemer med støyseilet, og jeg har prøvd å fikse det, man har vært oppi der, men det ble ikke bra. Men nå er Joey kommet hit, han er profesjonell rigger. Well, Joey, what shall you do now? Hello. So basically what we're doing is we are trying to change the angle of the halyard of the staysail in relation to the staysail itself. Before it was too far down on the mast, so basically what would happen with the halyard is the halyard would be pulling the stay against the mast, so the stay would not keep the straight line up till the top. And what we're doing now is replacing the height of the halyard attachment point to get a smaller angle, so more parallel to the stay itself. But the problem of all this is that the sail itself is too short. So basically what we need to do is to put an extra extension between the head of the staysail itself and the swivel. And this what would make is that the swivel will be placed in a higher point on the foil of the stay. And now we hope that the system works. Ja, det gjør jeg også. Så håper jeg virkelig vi får orden på det, sånn at vi slipper å plages med å tørre å ta det ut og inn. Det har sikkert gått, men vi er redd for å bøye hele stangen der oppe. Så nå skal Joey opp og fikse det her. Og det er altså det her seilet han Joey skal fikse, sånn at den ikke blir dratt imot inn, som jeg skal legge inn et bilde så dere ser hvordan det har vært. The distance below there was way too much distance, and what would happen is that the stay would be pulled like this to the boat in case you put tension on the halyard. So now we're quite a bit higher. Distance the mast is less. What we did install is here the deflector, so the guide for the halyard. Okay, so we have the 5-degree angle. Okay, and then upstairs we put a little extra eye here to guide the halyard and get her off the stay. Okay, so she stays there and then she feeds into the mast. So okay, so I'm gonna make a video. If you can unfurl the sail, unfurl it, like take the sail completely out. Yeah, furl it in. Perfecto. Så flyr. Bruker mye skuddere og lurker.
Ja, den siste kvelden her, rakettene fyrer rundt oss. Hvordan har det vært? Det har jo vært kjempeflott. Ja. Utrolig fin by og fin plass. Og Ja. litt mye støy om nettene, sånn konserter om nettene er ikke vi vant til, men Men et gedigent karneval her. Ja. De påstår det har vært over 400 000 mennesker. i går samlet. kveld, I går kveld, ja. i natt. Det er vilt. Men så har det vært kjempefint. Spesielt synes jeg den turen vi hadde med Carlos rundt omkring på hele øya her, og som vi avsluttet med å være hjemme hos dem. Det var rått å treffe familien. Og Carlos har jo fulgt oss på YouTube mange år. Men nå bærer det videre sørover. Hvor vi nå skal, det vet ikke jeg. Det er Amarillo. Et eller annet Amarillo. Og så La Palma, eller faen. Det er noen øyer nedi her vi skal.